Som jeg liker å tenke, det alltid mye bedre, og heller blir jeg tatt av en spist opp av en annen bjørn enn å bli stikkende I ryggen I Oslo, liksom. Så kan folk si, liksom, som var en Ted gikk bort da? Nei, du, han ble stikkende, han lå I rennestein I Oslo. Da det mye bedre å si at, nei, hvordan var det en Ted gikk bort da? Nei, du, han skjempet med bjørn, så takk. Hva skal det være da?